Spring med alle sammen, jeg og du og vi to, seilt i en tresko, ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe da. Boja! Boja! Batman! Har du sett den tegningen der det er sånn fire gamle damer på en benk, og så sitter Batman der? Nei. Sånn, for bestemor er jo Nana, ikke sant? Ja. Nana, Batman! Gen i alt. This joke, I like it, another! Holy crap, faen. Men tror du vi har blitt flinkere med spillet? Ja, stemmer det. Dette har dere sett i noen gå tilbake hvis dere har, vil se det igjen. If you care about the plot, get the fuck out of here! Ja, men det der lærer jeg aldri. Wanks! Ja. Lurer på om du har en voksen versjon av skru meg klart for voksne som banner mye mer. Det kunne vært litt artig å bare klippe det over det i DuckTales-episoder og sånt. Ah. Ikke helt dritt meg i meg. Yay! Nei, kake! Her er det jo masse sånne godsaker, det er sikkert dritt oss helt ut. Er det mulig at dette her ikke er så vanskelig som vi husker? For noen episoder tilbake? I real time så er det egentlig ikke så lang tid. Nei, det der er jo... Alt du har sett frem til nå har blitt filmet på en dag. En lang, slitsom dag. Så det er lett å si at for noen timer siden så... Nei, vent. Det er jo... Ja, da så dere jo for noen timer siden, ikke sant? Det var i forrige uke! Men dere gjør jo ikke det! Det er liksom... Det er det vi som gjør. Men, gikk vi noen gang hit og... Nei, ok. Greit det! Men husker du hvor ekstra hjertet er på den dagen her? Nei. Og jeg tror vi aldri fant det. Hva? Og hvis vi gjør det... Ja, vi kan jo ikke beseire en kjempeting uten ekstra hjerte. Den tingen der, den gruer jeg meg igjen til å møte. Åh! Nei! Åh, nei. Close but no cigar. Så var det dere, da. Ah. Nei, jeg ser... Det skjer ting overalt, og dette er en veldig dårlig første bane. Ja. Åh! Oh, der er det også påfyllet liv. Da er det poeng med å gå opp hit likevel. Nice! Jeg liker at spillet er vanskelig, altså. Ja, herregud, for all del. Det skal være vanskelig. Men kanskje det er det som er problemet når man tar sånne testgrupper, så tester man spillet i sånn par timer, ikke sant? Kanskje første timen. Så er folk sånn, nei, det her er dårlig, det er alt så vanskelig, jeg blir sint. Og så tenker du, ok, da må vi gjøre spillet lettere. Mens egentlig... Så blir det å spille morsommere når du blir bedre, da. Du kan ikke ha det morsomt som bedre hvis du ikke fikk skikkelig bank i starten. Nei, og da ser du at vi gjennom serien her, det er en fin greie å få med seg i episode, hvor er vi på nå? 9? Ja. Ja. Se at i starten så sugde i hvert fall jeg, så sugde vi litt mer enn vi gjør nå. Ja. Og det er litt kult å se en... Se oss gå tilbake til denne banen her da, for eksempel, hvor alt startet. Og bare, kanskje det er noen framgang. Yep, så yep. Kjære venner, tenk litt mer på det enn at musikere og sol. Jeg tenker meg, er du en spilldesign eller pusler med spilldesign? Når folk klager på at spillet er alt for vanskelig, så tenk deg om to ganger. Det skal være for vanskelig til å begynne med. Ja. Du skal føle at spillet sparker deg i fjeset helt til du liksom lærer å ta tak i støvlen og knekke ankelen på det. Dra de i bakken og bite av strypa på det. Det er liksom hele poenget. Altså, jeg var litt frustrert å begynne med. Kanskje jeg skyldte på ting og tang. Og det kan godt være litt upresist, og det er det jo. Ja, det er det. Dette er en veldig kaotisk og rotet av første bane. Ja da. Nei, jeg skulle ikke opp hit. Men ikke nødvendigvis hørt at folk klager. Neida. Ikke gjør ting så enkelt at alle kan med en gang, det er ikke noe vits. Challenge! Ja, herregud. Men vi snakker ikke da om Ninja Gaiden, for eksempel. Nei. Oh my god, nei.
Altså, vil dere ha en god latter, så kan jeg godt spille det, men det kommer ikke til, det kommer ikke til å skje så veldig mye. Det kommer til å bli fun! Og det det dere kommer til å gjøre. Herregud, jeg har faktisk spilt Ninja Gaiden. Jeg husker første gangen jeg så Ninja Gaiden, så var det cutscenen som fikk meg til å spille, for det var de beste, vakreste cutscenene jeg noen gang hadde sett. Ja. Det var helt utrolig bra det. Vi snakker da om Ninja Gaiden på NES. Mm. Ikke på de Xbox 360-versjonene eller noe sånt, nei. Vi skal lenger tilbake enn som så. Ja, nei, altså... Ninja Gaiden er et mareritt. Men det er ikke et dårlig spill av en grunn. Nei. Det er ikke noe jeg kommer til å spille. Altså, problemet mitt med NES-spill som veldig vanskelig, at ofte så er de vanskelige på grunn av designfeil og urettferdighet. Noe som fiender som plutselig dykker opp fra ingen steder og slår deg ned i hull og sånne ting. Ja, det er frustrerende. Jeg digger utfordringer, men det må skal være rettferdig, altså. Mm. Så vanskelig, ja, men ikke broken. Hvis du føler at jeg har en sånn dobbelt moral, så er det bare fordi jeg ikke liker å tape. Ja. Jeg tror vi er ganske dårlige tapere begge to. Ja. I hvert fall når vi har konkurrert om ting, så er det... Prøv å sprette opp der. Ok, det kommer ikke inn der. Men jeg tror i originalen så må de innstalle til den der penger for å komme videre. Mm. Jeg tror de har tatt vekk det. Ja. Ok, men da må vi se om vi finner... hjertetingen her. Finner noen lure plasser å gå. Shit, for da er vi oppe i 6 hjerter, det er jo kjempebra. Og da kanskje den bossen er... Så jeg kan... Ok, jeg må ødelegge den. Ah, gjorde vi det her sist? Jeg tror vi... Nei, det vet jeg ikke. You tell us! Ja, kake. Kake! Det er så mye punkter og alt mulig, man kan bare hoppe her og stå der og gå dit for å finne noen greier og... Ja, de har alltid store kister, tror jeg. Ja, sant. John Green sa det i sånn video jeg så på, at kakemonstre er den perfekte allegorien for det moderne konsumeristsamfunnet. For han stapper i så masse kaker, men han har jo ikke mage, ikke sant? Så det bare renner jo bare ut av munnen hans, så han er jo en dokke. Ja. Akkurat sånn at vi skal få... Vi har jo prøvd å gå bare til høyre her i stedet for opp. Så gå ned igjen! Jo, men... Har vi prøvd det? Det som skjer da, er at vi kommer tilbake igjen her. Eller her, eller noe. Ah ja, ok, da, sorry, det er det eneste som skjer. Okay. Det er noe annet, egentlig. Sorry, Mac, sorry. Det er det jeg har observert. Bra observert. Og hvis det ikke stemmer, så kan jeg gå tilbake, mot venstre. Har vi kommet hit uten å dø? Ok, nei, det har vi faktisk ikke. Vi har 2 liv, tenkte jeg. Da har vi 3. Egentlig 4, for det teller 0 også. Det er veldig sant, det er hvor mange backup du har. Hvor mange skruekloner du har med deg. Sånn, da er vi her igjen. Ah, nice. Ah, det hjelper så mye. Ah, den er så digg. Det er sant. Wow. Ja, akkurat. Men han siste, han ville jo... Oi! Shit, hva skjedde nå? Kanskje det er den du må gi penger til originalen? Hmm. Lurer på om vi kan gjøre det der med den inngangen også? Kanskje det? Det gir mening. Ok. Nei, ok. Skal vi gå tilbake til inngangen? Tør jeg det, ja. Det er så mye i veien. Det er sant, men hvis vi tenker at hvis det ikke er der den siste greia er, så må vi... Så var det et sted den steinen falt ned, og der var det plattformer som ikke er der lenger. Right! Det er sant, vi kommer oss ikke tilbake igjen, antageligvis. Nei. Da bare utforsker vi resten av banen, selv om vi finner den livdingen mellom her og mål. Forhåpentligvis gjør vi det. Helt enig! Helt enig! Kanskje dette er episoden hvor Lars gir bare dårlig råd. Au. Men det der skjer... Åja, ok.
det var litt fair, egentlig. Jeg liker at det kakestykket der. Mhm, jeg også. Liker kake. Egentlig ikke. Eller, kaker er greit. Ja, jeg er veldig glad i Napoleons kake. Jeg tror jeg mer sjokolademann enn kakemann. Sjokoladekakemann, faktisk. du er en sjokolademann. Jeg får bare gå på å spise av deg, liksom. Oh god, what are you doing? Come on! Why? Okay. Nope. Vi har over en mil poeng, og det er jo... Ja, er det da telt med alt vi har til sammen, eller er det bare fra banen her? Det fikk jeg ikke med meg. Ned, kom deg ned. Der ja. Nei vel, greit! Dette rommet, altså. Dette rommet her, så... Men det hadde vi ikke hatt ekstra liv, så hadde vi vært en... Hadde vi dødd nå? Ja. Så det er bra det ikke er sånn rekkefølge på dem. Jep. Men der, vet du. Goddammit. Men, ja, jeg lurer fortsatt litt på det. Nei, men her, vet du. Nice! Ja. Very nice. Her er den. Yes! Nå har vi... Vi har dobbelt så mye liv som vi hadde da vi kom første gang. Dette blir det samme som å komme hit med 6 liv til starten. Nice! Nå begynner vi å bli... Jeg liker det her! Spillet belønner utforsking, og nå har vi utforsket masse, og nå kommer vi tilbake mye sterkere. Ja. Og det jeg snakket om i sted, føler jeg var veldig relevant for denne episoden. Hva? Litt sånn... Komme i starten og suge ballet, og så... Får du utvikle deg litt, og da... Men dette her har vi sett, så... Yes! Skru tilbake hvis dere vil se det på nytt. Det har vi også sagt før, da kan dere også skru tilbake for oss hvis dere vil høre på nytt. Ja. Hopp. Sånn. Eie! Og du hopper. Ja, nei. Ja, jeg sliter fortsatt med den. Men jeg har flere liv. Og det har ikke du, sannsynligvis. Jeg liker at den tingen er helt til slutten av banen også, så det er liksom null stress på tak i den. Nå ville vi også vært en treff unna og mistet liv, liksom, men nope. Sånn. I originalen så er han mye lettere, faktisk. Oi. Ja, da bare hopper han frem og tilbake, sånn som han gjør nå. Det har ikke de tilleggsgreiene med skummelt superhopp og alt sånt. Ja, de veggene og sånn, men jeg kan tenke at de veggene ville vært så umulig gjort på en nes. Ok. Hvor lander du? Har en god følelse da, det kan jeg jo si. Ja, det vil jeg ikke. Jeg trodde nesten jeg hadde tatt det, men han bare ja. Yeah! Endelig klarte jeg det oppå. Ok. Nice. Stay focused. Ja, stå i midten lønte seg faktisk under denne fasen her. Ja, for da har du mye mer. Da kan du nå hvor som helst før det er for sent. Hei! Jeg skal ikke bli cocky, kanskje, men jeg føler det her... Ja, vi har den nå. Jeg føler det her går mye bedre enn jeg gjorde på starten, altså. Ja, en gang til nå, så er han ferdig. Der, ja! Yes! Hei, awesome! Awesome, så awesome! Det er skikkelig nye, det er noe som kommer til å kjøpe. Dette er deilig. Dette er... Eller Uncharted. Ja, men dette er en deilig følelse, å bare... Stian, du er ikke ferdig!
Nei, det har jeg fått gjort noe. Gjør noe, Stian! Du kommer til å dø! Det er en cutscene, Lars! Spiller spill med en person som ikke forstår spillkonseptet. Men fy fader, så deilig! What's the meaning of this? Outside, our prophecies have long foretold that our ancient city would one day be returned to us. For hundreds of years we have waited. Den vi akkurat regnet. That day has come. You mean you're not mad at me? Mad? Quite the contrary, feathered one. Is there anything we can do to repay you? Well, now that you mention it, I did come here looking for an ancient scepter. I didn't suppose... Does it look like this? It fell from the temple. Oh, they're climbing for nothing. Hey, Mr. McD? Bless me, bagpipes, the scepter of the Incan King! It is yours. Take it and go in peace. After all, it was just the old king's back scratcher. Hva med alle de vi har drept underveis, liksom? Nei, nei, glem dem. Ja, vi drepte jo noen av stammemedlemmene deres. And all is forgiven. Det driter vi! Vi er rike nå, vi bryr oss ikke. 13 mil? Ah, jeg føler det her går riktig vei. What the fuck, dude? What the fuck? Hvordan å få litt fart på... Der, ja! Tellinga, sånn at det ikke... Der, ja! Oh, yeah. The scepter of the Incan King. I tell you, boys, there's something special about this treasure. Really, Uncle Scrooge? Yeah, it just looks like an old back scratcher to us. You boys need to learn some respect for the finer things in life. Now, if you're done having fun at your old uncle's expense, help me decide where we should go next. Jeg fikk min hevn, og det er jeg glad for. Fikk min hevn mot Amazonas. Ja. Da synes jeg du skal få lov til å hevne deg på Himalaya. Oi, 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 oi! Eller du kan ta gruven også, hvis du vil. Men... Hvis det er litt personlig, så forstår jeg, har jeg full forståelse for det. Ja, det er det. Det er det. Ja, now it's personal. This time it's personaler! Se for at oppfølgeren til oppfølgeren. Ja, ja. This time it's personal, altså this time it's personaler! Personaler! Even more personal! They took his daughter. And I will take you. Personal! First they took his dog, then they took his daughter. This time they took his kidney. Ah, give me back my kidney! Åh, oh, awesome. Ja. Hei, hadde vi ikke seks hjerter i sted også? Jo, det er det vi fikk. Og vi hadde bare fem før kampen, ja. Stemmer. Ja, det stemmer. Jeg ble litt redd for at det liksom var maks. For jeg nevnte jo det med at nå er vi tilbake med dobbelt så mye liv enn ja, det vi hadde. Ja, ja, helt, helt riktig. Det er jeg som... Helt fri vil du ikke kunne feile et sekund. Nå vil jeg se din framgang her. For det gikk jo ikke så bra første gang. Dere hadde gikk helt ræva. Mm. Men noen fordelen også er at vi vet hvor vi skal og sånn. Wow. Men det er fortsatt litt kaos her også da. Ja. Ja, jeg kjenner at det er blitt bedre, altså. Ikke perfekt, men bedre. Ja, altså... Men tydeligvis har vi jo funnet ut at det ligger jo liv strødd rundt omkring overalt. Oh, yes. Nå husker jeg ikke hvor den tingen var, da. Ah, der da. Ja, det var litt plass der, da. Ok, men det går bare å gå ned, da. Det går bare å gå opp, ok. Men jeg vet at det er ikke så farlig å være forsiktig når du blir truffet oppå der. Du får jo kake. Nei, Lars, her er det noe du har forsiktig med å bli truffet. Ja. Og der skjer dette. Jackpot! Og som dere vet, kaninene stjal tingene hans, og det er det.
Jeg hørte det som en stygg, frekk kommentar. Kaninene stjal tingene hans. Når han er så sur på å høre kaninene stjal tingene hans. Au. Se der, ja. Ja, sju liv. Nederst til høyre. Og der. Jeg mener, der går tida. Dette her har jeg, så jeg må si, jeg har en rimelig god følelse. Ja, ja. Jeg også. Skal vi ikke gjenta meg selv, for det har jeg sikkert sagt tre ganger alt denne episoden, men... Sjekk stålkontroll! Ja. Jeg håper de som ser på da, har en greie med at... Åja, her kan vi se framgangen til noen som... Ja, sjekk fremgangen. Hvis alt det her samtidig som vi har spilt det, så har dere opplevd fremgangen i real time. Og hvis du er fortsatt ære med oss i episode... 9? 9? Så er det en, kanskje en kul ting. Ja, det... Ja, jeg hadde kanskje likt å se en let's play av noen som... Shameless self-promoting! Ja, ja. Det her er shameless som var det. Men neste episode... Mm-hmm. Oh yeah, ha det bra! Ha det bra! Whatever floats your boats. Your goats? Mm-hmm. Da er vi opptaket over nå. Whatever floats your goats. Og lyden stopper nå.